Det er over 10 år siden vi sist så Oslos Karl Johan så fullstappet som dette, med et menneskehav som sperret alt og alle. Og så skyldtes hele sammenstimlingen noe så uskyldig og uhøytidelig som Dagbladets hatteparade. Moral? Vil de lage revolusjon, så legg inn en hattekonkurranse. Juristenes gulblakke Hoppe stiller utenfor konkurranse og slår seg helt ustyrlig i ren og skjær misunnelse. Jurymedlem Wenche Foss klarer beundringsverdig nok å beholde hatten på i kampknyet. Og her er noen som aspirerer til premie og videre konkurranse i København og Paris. Dette må være en nybakt lefse, og hvis ikke, ber vi om unnskyldning. Den gullblakka har nå gitt seg helt over, og grunnen er et pikant hodepryd med et halvt brødfrukt, skall og afrikansk musikkinstrument. Så var det han som tok feil av innbydelsen.